Da snurrer vi film, Ivers, sitter her med Stein Arne. Han har noen velvalgte ord sikkert om, ikke en rett, om han flink med coaching. Det skal du ha, Stein Arne. Takk. På dette med, med sprintfokuset ditt. Sprintfokus, et ekstremt viktig å være hurtig. Det du gjør med å trene utenfor treninger, perfekt. Vær tålmodig, hør på hva trenere sier. Tenk litt langsiktig. Du blir ikke kjappest, eller så veldig mye kjappere I løpet av 14 dager, men I løpet av 5 3, 4, 5, 6 måneder, hvis du gjør det du har blitt enig med treneren om, så kommer du til å se merkbare resultater altså. Så bra jobba. Stein Arne, vi må jo planlegge en kamp som du må få med deg nå I fremtiden en gang. Hva tror du om det? Har du lyst til å komme og se på en Iver en dag? Veldig gjerne, hvis jeg på Solbakken en dag. Det ikke langt til Mjøndalen, gjerne hjemmekamp. Jeg vet du hva der helgen, gjorde det bra der oppe, vant 5-0, det bra. Men gjerne en hjemmekamp på Mjøndalen hadde vært helt perfekt å få på seg en eller annen etterdag I løpet av våren. Supert.